Jeg må vise deg noe her. Da gjør jeg tunnel til havnar. Jeg satt og at nattra så har jeg tjej fra Sjøvnarpnån, og så sutt jeg en mynd her. Og jeg bare skøyt i alt det, og så sutt jeg, hva dette en sort lakna lustetål? Nei, at det underkjører tunnelen til havnar. Men hva et lakna lustetål? Du varst at laknar her var sort tål som det er. Tar tingat inn i øyrene, og så det sort, tar leid ikke hatt av hjertet til sjuklingen. Det ser sånn ut. Hetta lustar lakne vi, og her kannar han sjuklingen. Vi har som tingen her. Hikk, laknen tan fruske, han bor i Ronavik og Strandon. Tan andalige fruska støyen i fyrjon til skalafjøren, og her gonger en sjukolinja etter fjøren her, gonger skak om å hente av en. Vi sa jo da, og i god signe farger, hver han ikke kommer å gjøre så langt som føringar signa sodomi, så forbanna føringar sjálfur farger. Det kan jo bare fortelle det kun. Det kan lorst endar. Og tar jo særlig sjukjer her så i havnene. Og her inne, her norranfyr, bor laknen, tan fruske, og her sore bor sjuklingren. Så at vi får kanna til her sore om det her var noen hjertaslott, om det er og iverhøver, om det iverhøver gjør noe utslag. Vi får kanna det og gjøre det vidger, vi får køyra sår, en 800 bilar ur Klaksvik og Ronavik om dagen, og gjeva det hjertamassasje, og gjeva det godsår, og gjeva det vittnesborar, og gjeva det forbøn, og gjeva det godsår. Allum det høytningen så i havnene. Og så ber vi om at hjertet må for å slå, at de må komme alle hjerteslåtter ut i natter, at de må komme lov ut i kun. Ta ber vi om i vår Herre Jesu Kristi navnet, kvart morgla minne. Ja, det sier det et hjärsta, et lakna hjärsta lustet hål, eller hva det øyter. Det ser så løsner ut, du sørst, her, og så gonger det ned en bo, og så lustar han etter sjuklingen. Sjuklingen han her, og så i havnene her. Sjuklingen alle 16-18 høytningar byggvar sore. Og her bygger vi kristne her, så her i Norge. Vi skulle røyne hva vi kunne, å få lovvidekon, få hjertet å slå etter her. Så det var det. Du sier at det det. Estrøytunnelen et lakna hjerta lustet hål. Og han fruske han her, og han sjuke han her. Men lett dere håpe til, lett dere vevne til. Hjertet til dere kommer å slå etter.